beste, og det forteller mye. Nå skal vi se hva Koivuranta fra Finland kan få til. 132 i sitt andre hopp. Var ikke i finalen i Oberstdorf. Men den tidligere kombinertløperen viser at han har mye inne, og hoppformen er tydeligvis til de grader på vei tilbake for Koivuranta. 130,5, 3 ganger 17,5 i stilkarakterer. Han får mer tillegg enn Eisenbichler, og da skal han etter mine bedømninger gå helt opp i teten. Ja, da ser det som han sitter mer balansert på foten, og da får han brukt beina mer også. Det er ikke så mye fram på foten som de har vært i lang, lang tid nå, og da hopper de lenge med en gang. Så hvis de klarer å holde seg der, så kan det bli morsomme konkurranse for dem fremover. Jo, 125,1 poeng, og ledelse for